Eidsvoll 1814. Underskrivingen av grunnloven. Dette er en grunnlov. Jeg har en idé. La oss skrive under på den. Ja, det er en god idé. Fantastisk idé! Men ikke alle var fornøyde. Kara, satt huset. I hovedrollene, Wolfgang Aristoteles von Slapendykken. Hvorfor er pi 3,14? Hildegunn Olsen. Altså, jeg vet ikke helt det om rosa er fargen min. Kanskje jeg skulle prøve beige? Og Navnesen. Dette har jeg gjort før. Fordi vi ikke kunne komme til noe bedre. Hei, jeg er Theodor Kittelsen. Jeg hører dere har et trollproblem. Ja, kan du hjelpe oss? Nei, jeg er bare vanlig. Flott, du fikk ut å grine. Bedre romanse enn Twilight. Jeg tror vi kommer til å dø! Samme det. Du er så modig! Ja. Mer heroisme enn i Hercules. Da får vi vel ta det i mine egne hender. Og det er sånn jeg liker det. Å, helten min! Ja. Forræderi. Som du aldri har sett maken til. Og action bedre enn Die Hard. Nå er det du og meg.